får ikke sove. Får ikke sove? Stranden. Nå? Ja. Kommer du? Ja. Vi bygger et sandslott. Ja, kan du bruke den? Ja. Den tok også. Ja. Høy, flott. Perfekt. Vi setter en her også. Ja vel. Skal vi prøve å ta den oppå her? Oppå der? Ja! Telt til tre, da. En, to, tre. Hei! Hva gjør vi nå? Vi kan jo bare lage en pyramide. Ja, det kan vi. Kanskje du kan finne noe skjell og sånn å ha på? Ja! Det skal jeg gjøre. Sånn. Fantus. Emilie? Emilie?